sail to avoid the orchid. But now it's keeping us alive. And all the fights I've seen in this 20-something still remind myself min tur til å gå inn i det jævla inn i tørkeskapet og mate litt film, og så får vi se da. Vi har alle litt film vi skal fremkalle, så vi bare la Mathias teste først.